Henrik Haukeland på is i Fredrikstad? Ja, det har vært fantastisk anlegg her, og helt utrolig at man har fått det på dugnad, og jeg er veldig, veldig imponert over dem som har klart å få til det her. Det er et fantastisk tilbud til barn og unge i Fredrikstad, og også vi som er litt voksne. Ja, for det er bra selv for deg å kunne ha muligheten til å være litt på is selv i juni i måneden. Ja, det er jo veldig viktig det for oss som spiller utlandet, at vi kan få litt is på sommeren og kjenne litt på det som vi kan ha. Så ikke vi har veldig lang tid uten is, og da er et sånt tilbud som det er helt fantastisk. Og før så har vi måttet dra veldig langt for å dra på is, og nå kan vi bare være i bakhånden vår, og da har vi en helt fantastisk isflate her, og veldig, veldig, veldig takknemlig for det. Og for de som ikke vet, Henrik, neste år, eller kommende sesong, spiller du hvor? Jeg fortsetter i Düsseldorf. God sommer og lykke til med sesongen som kommer. Takk for det.